Ja vel, kjære publikum. Det ikke så mange enda. Vi kommer etter hvert. Første gruppe ute. Det en gruppe som spiller heavy rock. De har spilt sammen i 5 måneder. De spiller for å glede og overraske publikum. Og de ønsker å komme fram som gruppe. De spiller også ballade. Og en del sånn death metal. I gruppa så er Bjørn Magne Gimre, 18 på bass. Geir Roger Hagen, 17 tromme. Kåren André Djurbesland, 15 synt. Og Kenneth Arnsen, 16 gitar. Vær så god! Bad Reputation!